I renseanlegget Ecomotive A01 fra JETS blir grovvann renset etter følgende prinsipp. Vann fra innløpsrøret strømmer rundt hele nedre del av anlegget og fram til pumpa. På veien vil partikler i grovvannet synke ned til bunnen. Pumpa starter, og dyser sprer grovvann over filtermassen i den øvre delen av anlegget. Grovvannet siger gjennom filtermassen og flytter deretter inn i et nytt kammer. Her siger grovvannet gjennom en finere filtermasse. I det dette kammeret blir fylt opp, vil renset grovvatten flyte inn til det midtre kammeret og stige opp til utløpsrøret. Fra utløpsrøret går det renset grovvannet ut i en etterpoleringsgrøft. Ecomotive A01 er et komplett grovvannsrenseanlegg for hyttebruk.